Hei, jeg heter Jens Vennelbo, og akkurat nå så holder jeg på med å innstudere og spille inn en ny CD-produksjon av mine komposisjoner og arrangementer her i New York. Men jeg kommer ofte til Norge, og da kunne jeg tenke meg å instruere ditt skolekorps. I et samarbeid med superinstruktørene, så ordner de det slik at jeg da kan komme og besøke dere. Høres ikke det spennende ut? Da snakkes vi snart, men nå må jeg bare kjøre på. Ha det!